og hjertelig kom tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg heter da Therese Lønnes, og jeg driver kanalen her selvfølgelig. I dag så skal jeg kjøre i gang med en Q&A, siden det er ganske lenge siden jeg har hatt en Q&A. Altså, da har jeg samlet inn spørsmål som dere har stilt meg. Så skal jeg svare på de spørsmålene så godt jeg kan i denne videoen her. Og så håper jeg at dere får svar på masse som dere har lurt på, og hvis det er noe du lurer på, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet. Og før vi starter i gang med denne videoen her, hvis du ikke har gjort det fra før, så må du huske å trykke på subscribe, og gi videoen en like og legge en kommentar. Og så kan vi hoppe rett i gang med denne Q&A-en her. Ok, det første spørsmålet er, den dagen du får barn, kommer du til å eksponere barna dine på sosiale mediene dine? Og det vet jeg jo ikke, for det føler jeg på en måte valget må ta når jeg får unger, om jeg vil det eller ikke. Men dere kommer sikkert til å se ungene mine den dagen jeg får barn, fordi sånn, når du filmer alt du gjør til hverdag, så sånn, se den dagen jeg får kids, så kommer jo ungene til meg og mine barn driser og deler hverdagen min, og det blir vanskelig på en måte ikke ha deg i hverdagen min på sosiale medier. Så I don't know, jeg ser, altså jeg synes ikke det er negativt om folk eksponere barna sine. Det kommer helt an på hvordan du gjør det, og hvordan du måtte vise dem, og du må på en måte ha grenser på hva du ikke skal vise, og hva du skal vise, og alt dette her, så ja, jeg føler det er et valg som jeg må ta den dagen jeg får barn, og ikke nå når det er lenge til jeg skal ha barn. Men ja, jeg kommer sikkert til å gjøre det litt grann. Hvilke YouTuber følger du med på? Jeg følger ikke med på så mange for tida, fordi jeg synes det er ganske mange kjedelige. Jeg synes Sofie Elise er den beste norske youtuberen. Men altså sånn, hun har jo klippet, så klipper videoen for seg alt dette her, og videoene er kjempebra klippet. Det er bra innhold, det er underholdende å se på. Jeg er veldig sånn spoler når jeg ser på YouTube. Jeg spoler veldig mye i videoene, for jeg vil bare se det så kjekt. Og det merker jeg på veldig mange youtuberer at jeg bare spoler. Så ja. Og så følger jeg med på sånn de vanlige norske youtuberne, sånn Amalie Olsen og sånt, men også Victoria Skau og alle disse her, altså de er kjempeflinke, men jeg bare, det er ikke så mye innhold der som treffer meg, så jeg er ofte sånn som spoler forbi det, så ser jeg det som jeg synes er gøy. Og følger med på Sara, jeg følger med på Sandra, jeg følger med på Jenny Huset, jeg følger med på, ja, ganske mange forskjellige. Isabel Rad har ganske bra videoer, som sier. Eveline følger med på, Hanna og Martine følger med på, Isabel Eriksen følger med på av og til, Nelly av og til, Tim Christian sitter mye på, Cornelia, Mina, Helene og Helene, Linn Alborg, ja, jeg følger med på masse forskjellige. Jeg tror dere kan sjekke hvem jeg abonnerer på, hvis dere går på kanalen min, så kan dere se hvem jeg abonnerer på. Er du lykkelig? Ja, jeg er ganske lykkelig, men jeg har liksom mine dårlige dager. Jeg har dager der jeg ikke klarer å stå opp, jeg har dager som jeg føler meg bæsje, jeg har dager, og da pleier jeg å sminke meg som regel egentlig, og føler meg litt bedre, tapper noe fint, og bare føler meg fab. Men jeg har dager der jeg ikke vil stå opp, jeg har dager der jeg ikke vil se folk, jeg har dager der jeg hater verden, jeg har dager der jeg har lyst til å grine meg hele, jeg har dager der alt er bare negativt, der alt går i negativ vei, jeg har dager der jeg bare ikke ser lyset på noe. Altså, alle har det i dagene, føler jeg, og det er helt normalt, men dagen etterpå så er det liksom mye bedre. Altså, jeg føler meg som en ny person når jeg våkner dagen etterpå, og bare, da på en måte det er bare lagt bak meg. Fordi alle har en dårlig dag, det er bare sånn det er, og så må vi tenke at, ja, greit, dagen drit, men jeg bare kommer igjennom denne på best mulig måte, og våkner opp i morgen med kanskje bedre humør. Jeg kan jo ha flere dager som er dårlig på en gang, men når på en måte den perioden er ferdig igjen, så har jeg på en måte en ny motivasjon. Jeg føler liksom, det går liksom sånn, og så går det opp igjen liksom. Fordi hvis jeg har hatt noen dårlige dager, fordi jeg får liksom alt på en gang, og da er det kanskje ofte veldig drit. Men når det første på en måte begynner å bli bedre og bli lysere, så blir det 10 ganger bedre igjen, om vi kan si sånn. Hva røde flagg er viktig å se hos en gutt? Først og alt, at man lyger veldig mye, så han lyger en jenta veldig mange ganger, og det trenger ikke være store ting. Bare det er små ting, føler jeg, så er det røde flagg, for hvis han kan lyge om noen små ting, som egentlig ikke er så sykt viktig, så kan han lyge om frem med hva som helst, altså det er så lett å lyge, og hvis du synes det kommer mye sånn der ond sirkel, der du lyger, der du lyger om bare masse ting, så kommer du i en sånn sirkel der du kan lyge om hva faen som helst, altså
sånn, ikke ærlighet, det det verste jeg vet. Altså, bare vær ærlig, uansett hva det er, om jeg kommer til å hate det, eller om jeg liker det. Bare vær ærlig, jeg er faen. Altså, hvis jeg ikke liker det, så får vi bare ta det derfra. Hvis det er noe negativt, eller påvirker forholdet, så får vi bare ta det derfra. Men bare vær ærlig fra dag 1. For blir det sånne små, sånn lyging her og der, og du blir tatt på dette her, og dette her er ikke greit, og bla bla, så blir det bare en ond sirkel, og du lager negative vibes i forholdet ditt, du lager dårlige holdninger til hverandre, du lager liksom sånne små båser til dere på en måte kan gå inn i, og der vet du at du kan lyge litt om det. Så, du lager bare sånn ond sirkel hele tiden, og dere, det er så vanskelig å komme seg ut av når du først har begynt. Så jeg vil si at han er ærlig, at han lyger største røde flagget som finnes, fordi oh my god, det finnes mye drittsekker der ute, og folk som lyger om veldig mye. Så ja, jeg vil si det er det første røde flagget jeg ser etter. Hvor får du inspo til antrekk? Det finner jeg på Instagram, på andre influensere og sånn som det. Og så ser jeg på Pinterest, men av og til så er det bare sånn at jeg får sånn idé i hodet min, sånn helt sånn, så bare får vi en idé til et antrekk. Og så bruker jeg det, tar et bilde med det, altså good to go, liksom. Så ser jeg ofte på gamle bilder som jeg har, så ser jeg hva jeg har gjort med det da, så kan jeg bruke det plagget på en annen måte, kan jeg gjøre noe nytt med det plagget, for jeg er veldig dårlig til å bruke klær veldig, eller flere ganger, og jeg har blitt mye flinkere til å gå tilbake på bildene mine og se hva jeg har gjort før, og om jeg kan på en måte endre på det samme antrekket, men gjøre det nytt, på en måte. Og det er en ting jeg vil bli enda flinkere på, fordi at jeg er veldig dårlig på å bruke klærne mine flere jenter til ganger. Så det er et tips, hvis du er glad i å ta bilder av antrekk og sånn som det. Hva bruker du mest penger på? Akkurat nå så bruker jeg mest penger på mat og bensin, eller diesel. Diesel og bensin, nei, bare tull. Diesel og mat er de tingene jeg bruker mest penger på, fordi sånn, jeg kjører jo både skole og jobb, jeg bruker mye penger på at jeg kjører. At fremover, jeg skal jo helt til Haugesund fra Karmøy, så det er jo litt stykke, og det går en del diesel. Eller ikke så mye, men når at en dag jeg lot kjøre bilen, og jeg plutselig på skolen, så må jeg kanskje fulle igjen, sant? Og så det går mye penger i det. Og så går det mye penger i mat, fordi jeg skal fôre to personer, så det går en del mat. Og meg og han er veldig glad i å spise begge to, og vi spiser godt, og vi spiser mye. Og jeg er glad i mat, glad i snacks, jeg er glad i veldig mye, så jeg bruker veldig mye penger på mat, og det synes jeg egentlig bare er en kjekke ting, fordi jeg synes det er kjekt å bruke penger på mat. Fordi mat gir glede, mat gjør meg glad, mat gjør meg mett. Og jeg er ikke en god person når jeg er sulten. Så ja, det er det jeg bruker mest penger på. Kunne du ha datet en jente? Nei, jeg kunne ikke ha datet en jente. Jeg tror aldri jeg kunne fått følelser for jenta, fordi sånn... Jeg er alt full og glad i gutter, liksom, sånn... Jeg kunne ikke ha datet jenter nå, liksom, fordi sånn, jeg er sammen med en gutt, jeg er godt forhold, jeg elsker typen min, altså, har det mitt alt, liksom. Men da hadde jeg blitt single, så tror jeg aldri jeg kunne datet jenter, for jeg tror aldri jeg kunne ha fått de forelskelsefølelsene for mitt samme kjønn. Altså, jeg kan synes jenter er råsexy og kjempedeilig, jeg kan bli litt sånn... Sånn, oh my god, hun var dritfin, liksom, altså sånn, jeg kan si det om jenter, og synes at hun er dritsexy, og bare... Ja, alt det der liksom, men jeg tror jeg aldri kunne blitt forelsket jenter på den måten. Det tror jeg ikke. Hva er den beste måten å avslutte forholdet på? Det er et sykt vanskelig spørsmål egentlig, fordi så, har jeg avsluttet forholdet før? Ja, jeg har avsluttet forholdet før. Men da gjorde jeg det faktisk på melding, fordi at han ikke ville, eller jeg husker vi snakket liksom når jeg nevnte det til henne at jeg ikke er sikker på om dette funker lenger liksom, så møttes vi og snakket liksom, men da sa han faen meg ingenting, og så sa jeg bare, vet du, ja, dette gidder jeg ikke, jeg vet ikke om det var ferie eller helg eller noe sånt da, men jeg gidder ikke gå til han bare slå opp liksom, så jeg sendte meg en melding på, vet du, ja, dette funker faen ikke liksom. Og så sa jeg liksom hvorfor, bla bla bla. Og da var det ikke vits å møte, for da var det dårlig stemning. Og da var det resten etterpå. Men det beste er at du bare møter opp og forklarer situasjonen, forklarer hvorfor, forklarer grunnene. Og bare er åpen, og dere kan på en måte finne ut om hva som ikke har funket, om dere faktisk vil satse igjen, eller om dette her faktisk ikke går. Bare for å snakke skikkelig ut sånn at dere får en god ending, fordi at det er så viktig å ikke komme ut med den der fientlige
slutten, fordi det er så giftig det der greiene der, altså. For da er dere bare ute til å ta ting på hverandre hele tiden. Og bare lage dårlige rykter på hverandre og sånn. Så bare få en fin ending og bare møte opp og bare ha en rolig og chill samtale. Altså ofte så kan du blåse seg ut dette når dere snakker der, fordi dere kan jo snakke om alle krenglene dere har hatt. Men bare prøv å gjøre det på en fin og rolig måte, og på en måte bare vise at han faktisk har betydd noe for deg i løpet av denne perioden. Ikke bare det har vært drit, fordi du har jo vært sammen med fyren, og det er jo en grunn til å bli sammen med personen. Og da tenker jeg, da har dere hatt noen fine moments, og dere har hatt fine minner, dere har hatt fine øyeblikk. Altså, ikke bare si alt det der negative som har påvirket, gjort at dere må faktisk slutte at dette forholdet, at dette forholdet ikke kan gå lenger. Så må du på en måte påminne han at han har vært en god kjæreste, og han har ikke bare vært en dårlig kjæreste. Fordi at jeg føler ofte når folk slår det opp, så sitter folk ofte med dårlig selvtillit. De vet ikke hvem de er uten personen, om de bare har vært en dårlig kjæreste, om det er deres grunn og alt dette her. Og da føler jeg det er på en måte viktig å få en skikkelig fin closure, og på en måte bare ikke se at det er for å bare være piss, liksom. Altså, det kan jo være at det har vært det også, men bare snakk fint og åpent og ærlig om det, og bare begge for seg sine sider. Fordi det er ikke sikkert den personen heller er sånn skikkelig sånn, oh wow! Det er ikke sikkert at den personen har syntes at forholdet deres har vært så superfint den heller. Så jeg tenker liksom, du må måtte ta det fra begge sine perspektiver, og på en måte bare snakke fint om det, så får du ikke enda det på en fin måte, for det er det best for begge parter, tenker jeg. Så ja. Det er egentlig alle spørsmålene som jeg har tatt for denne gangen. Det kommer flere Q&A's, og jeg har samlet opp en del spørsmål til Q&A's. Så jeg skal filme flere. Men jeg håper i hvert fall at du fikk svar på en del, og kanskje noe av det hjelper deg. Gjerne legge en kommentar nedenfor om du har flere spørsmål, eller om et eller annet annet. Så må du huske at jeg er superglad av dere alle sammen. Også husk å trykke på subscribe. Jeg vet ikke hvor mye lenger. Og gi videoen en like, så snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Bye!